Tromsø by i seg selv holdt på å endre seg. 15 000 gjester kommer bare for å kjøre hund, rein, skuter, oppleve nordlyset. Reiselivet er veldig avhengig av mennesker som kan ta imot, være vennlig, vise Tromsø fra sin beste side. Yes! Hallo! Good morning! Welcome in! Vi skal ut og date Lady Aurora. Look here, look! Look! Oh, wow! Look at that! Da er det så hele tiden man vil gi gjesten det lille ekstra. De blir som familiemedlemmer. Kristine. Han blir jo litt glad inni seg når han ser sånt. Oh, spy hopping! Look at the spy hopping! Se på deg. Det her går ikke an. Se på deg. Det er helt sykt.